Denne vektvesten her, det kanskje en av de aller beste redskapene for meg i styrkerommet. Jeg bruker vektvesten i veldig mange øvelser. Jeg bruker den dips, hang-ups, push-ups, armøvinger. Jeg bruker den også når jeg i terapimaster, eller bruker ropes. Det man stort sett ikke gjør, men som man bør gjøre, å justere vesten utifra hvilken vekt man har behov for. Her kan man putte av og på kilo utifra din styrke. Du kan ha 10 kilo, eller du kan ha 1 kilo. Og da mener jeg at dette et redskap absolutt alle må ha.